så mye arbeid. Nei, rappa. Skal du hoppe eller ikke? Kanskje. Kan vi gjøre det samtidig? Men du kan ikke gjøre det. Pinky. Jeg tror begge to gjør det. Samt. Jeg vet ikke. Jeg kan ikke sette min samtidig. Hvorfor det? Rekker min. Du får se. Ok, skal jeg? Ja. Mamma! Jeg gjør det kanskje hvis du gjør det. Se, jeg vil først se. Jeg har allerede gjort det. Jeg har jo det drukket fra sofaen din, da. Du må nå hoppe next stage her. Og next stage er fra toppen av bordet. Denne gangen lover du faktisk samtidig. Ja. Next stage er her. Nei, først er det denne dagen. Og så er det denne. Ja, men det svømmer ikke til der. Jeg svømmer ikke der. Eller begge så svømmer ikke der. Eller hvor vil du svømme til? Her er det bare svømmer. Klar? Til hva? Klare, ferdig, gå på! Ta deg til bare! Det er kong! Og da er det ikke på meg! Tilbake deg! Styr nummer to! Jeg gjør det på den andre! Ja. Men jeg gjør det vanskelig for deg. Tar du challenge? Ja, at du hopper der, men du må fortsatt svømme. Nei. Ok, han skal ta bilde. Video! Kan du ta video? Video! Nei, nå har jeg bilde. Kan du ta video fra her da? Her. Ja, men om ni hopper samtidig. Yes. Men vi skal, hoppe samtidig nå. Ja, men kom igjen nå. Nei, ikke ta video nå. Ta video der. Klar, ferdig, gå. Nei, vent. Hva er det du svømmer, mann? Vi får hoppe på tre, så kan man bli redd å ta bilen. Jeg hoppet feil! Det kommer bli avfra bilen. Da er det jo vi hoppet feil! Og hva svømmer du til min side? Og så må jeg hoppe opp i luften, så jeg får ta med. Dere får hoppe på tre. Vi må hoppe på tre. Si klar, ferdig, gå, og så hopper vi. Nei, på tre. Et. Hopp.
3. Mamma! Jag tar video. Dålig. Nu må jag göra det igen. Dålig ser ut som lycklig. Kanske. Jag vill ta bild igen. Okej, okay, när du ser tre, där ska jag hoppa. Jag tre och inte när Ronaldo. Jag ser på Emil och när du hoppar, då hoppar jag. Nej, ni må hoppa samtidigt. På tre jag hoppar. Jag ska bara se till att inte ta bild på andra människor. Och den! Skåta, kom! Ett, två och tre.